Ja, hun hopper i hvert fall for flank til Vikersund, Anette Sagen, men alle kjenner at hun er da fra Mosjøen. Den samme Anette som er årets beste kvinnelige damer hopper i verden. Anette Sagen! Det er sånn vi liker å se, Anette. Skal vi se, det blir et fall på det altså.